de gir deg det du ønsker. Kortere, flere timer, lavere pris, sentralt. Heisan igjen, jeg bare minner deg på NEFs høstkonferanse, meld deg på nå. Det er bransjens samlingspunkt, en kompakt konferanse. 15 foredragsholdere med fokus på din kompetanse. 10 godkjente timer holder deg oppdatert på eiendomsbransjen og alt relatert. Ja, eller nesten alt på konferansen er relatert til eiendomsbransjen da. Det blir jo servert god mat her, og det har ikke så mye med eiendom å gjøre, men det er jo kjekt å vite. Og så blir det vinsmaking på torsdagen. Heller ikke så eiendomsrelatert det. Ok! Det er førstemann til mølla, for det blir fort fullt. Så kjapt da, meld deg på, dette her blir kult. 21. til 22. november, det er da det smeller. Og nye Scandic Fornebu er stedet som gjelder. Ja, hvis du ikke vet hvor det er, så er det rett utenfor Oslo. Det er bare å følge E18 og ta mot Fornebu. Eller Snaria, jeg husker ikke helt hva som står på skiltet. Det er ganske lett å finne fram. Ellers kan man bare ta 31-bussen, den stopper rett borti her, så... Så gjerra! Gjerra!